Petter Arne, som faktisk er Madonnas healer. Du er jo på Telenor Arena antageligvis sprengklar for konsert. Og jeg er så klar for konsert, men jeg har jo med meg ekspertene her i dag. Og jeg er med meg Tudji, og popfantast og mangeårig musikkjournalist i Dagbladet, Sigrid Hvitsten. Tudji, jeg lurer på, hva er din Madonna-historie? Min Madonna-historie var det, ja. Strekking og bøying etter Hung Up på dansegulvet. Jeg tror det er der jeg kommer, altså selvfølgelig alle har hørt liksom Like a Virgin og alt det der. Men min generasjon, den yngre generasjonen, vi kom inn liksom på Hung Up og den disco-perioden hennes, så hun kom med de heite danserne og got some groove ons. Mm. Er liksom målet å bli den nye mannlige Madonna i Norge? Ja, jeg bruker veldig mye yoga for å bli den nye mannlige Madonna. Nei, det er heller, det er ikke det altså. Nei, hva med deg? Er det noen mål for å bli Madonna? Altså, alle vil jo egentlig være litt Madonna inni sine, tror jeg da. For Sigrid, Madonna hun er blitt 54 år, hun blir det i natt. Hun har en brasiliansk kjæreste på 24 år, og hun provoserer liksom regjeringen, staten og presteskapet. Hva er det med Madonna som gjør at hun liksom får så mye oppmerksomhet og lager så mye spektakel? Madonna har jo bygd hele karrieren sin på å være kontroversiell, ikke sant? Og det selger jo som hakka møkk, og det vet hun veldig godt. Men når man ser tilbake på hennes 30 år lange karriere, så ser man at hun faktisk har vært en slags veps i konservative hjemme, da. Hun har sånn surret rundt og irritert, for hun har tatt opp veldig viktige ting. Hun har tatt opp rasisme, homofili, kvinnelig, seksuell og økonomisk frigjøring. Altså når man ser tilbake på hva hun gjorde og når, så kan man egentlig se at hun var veldig i tiden og tok opp viktige ting som ikke var helt all right da. Og nå har billettsalget her har ikke vært så veldig bra, og det diskuteres om Madonna har blitt for gammel til å provosere og til å være en artist. Hva har du å si til det? Nei, altså, som sagt så har hun vært i bransjen i 30 år, og i løpet av de 30 årene har det gått både opp og ned. Skikkelig opp og skikkelig ned. Så hvis Madonna flopper nå, så betyr egentlig det bare at det kommer et comeback snart. Så er det en evinnelig diskusjon om Madonna er et feministikon, eller bare en markedsrobot som pleaser markedskreftene. Hva sier vi til det? Ok, hold it, 2 seconds. Altså, ja, det er greit, liksom, hun kan... Jeg bare lurer på hvor lenge kan en 50 pluss gå og flashe så mye hud? Altså, hvis man har Grace Jones, som... she's black, og blacks har rumpa dem senger litt høyere opp, så hun har mye å gå på. Madonna, derimot, uansett hvor mye drar og strekker i huden din, så tror jeg... please cover it up soon, I hope. Sigrid, hva mener vi? Jeg synes egentlig at det er litt fint at hun fortsatt flasher så mye. Fordi det er feministisk. Ja, fordi det skaper en veldig fin debatt om eldre kvinner kan holde på sånn som hun gjør, og det synes jeg absolutt ikke. Hvordan har Madonna inspirert unge artister i dag? Det er egentlig bare å se på Lady Gaga, så ser du en slags ny Madonna. Det er ingen tvil om at hun har inspirert ekstremt, både når det gjelder uttrykk, image, musikk, alt. Tudji har inspirert deg? Du, Lady Gaga er ikke inspirert. Hun kopierer det beste av de beste. Grace Jones, Madonna, you name it. Og så putter hun sammen til en svær smørje, som er da Lady Gaga. Men jeg tror Madonna har jo inspirert alle. Hun er banebrytende, og hun er liksom... En av de man burde få med seg. Altså, jeg har alltid drømt om å se at jeg ville se Michael Jackson, og Queen, og Madonna, liksom. Og de to andre er jo borte, så det er en igjen akkurat nå. Og sikkert mange flere, men Madonna må man se. Sigrid, Madonna har aldri fått stor kredibilitet for musikken sin, men hvordan klarer man å være så lenge rampelyset og ikke ha veldig bra musikk? Her må jeg nok arrestere deg litt, Morten, fordi Madonnas True Blue-album er jo en popklassiker av dimensjoner. Hver gang noen ramser opp verdens 20 beste album, så er den med. Så popklassiker, definitivt. Du, da får vi håpe at den plata blir å spille høyt her i kveld, og så setter vi tilbake til studio. Takk for det, Morten. Vi skal